Hallo alle sammen, og velkommen til en ny vlogg. I dag så skal dere få lov til å være med på barbering av Saobi. Som dere ser så startet jeg bare med å børste og gjøre han klar. Nå er det her første gangen jeg barberer Saobi, så jeg ville bare la han bli kjent med barbermaskinen, og jeg ville egentlig bare se litt hvordan han reagerte før jeg gikk i gang. Som dere ser så gikk det veldig, veldig bra. Så da er det bare å hoppe i det. Jeg har tre forskjellige maskiner. Jeg har en stor en med ledning på kroppen, så den lager litt mer lyd enn de andre, så jeg måtte teste den litt også før jeg gikk i gang. Men det gikk bra det også. Det som er viktig når man skal barbere en hest, det er å huske på nok olje på barberbladen. Og så er det egentlig bare å sette i gang, som dere ser her. Ta én side av gangen, og så er det bare å barbere. Og han syntes det var så deilig å bli barbert. Han var faktisk veldig, veldig, veldig glad i å bli barbert. Som dere ser, så drev han og klødde på mamma. Så, som jeg viste litt tidligere, så drev jeg og målte ut hvor salig jeg skal være. For jeg levner alltid en liten spot med pels der salen skal ligge for å unngå gnag. Så jeg bare målte opp, og så prøver jeg å få det ganske jevnt. Så da bruker jeg den største klipperen til grov arbeid, og så blir jeg å gjøre litt fin detalj og fin puss etterpå med en litt mindre klipper. Do this in the end. In okay. Line by the man. Okay. I'm not taking that risk. Why? Yeah. I saw. Og jeg barberer også både hode og ben. Her ser dere at jeg starter litt forsiktig med den minste klipperen. Den er veldig lydløs, så den er veldig godt egnet til hodet. Han takler det veldig fint også. Og så barberer jeg egentlig bare, ja, alt. Og der var vi ferdig.
Og da er det viktig at vi går over til etterbarberingsrutine, og det er nemlig å vaske. Siden vi bruker så mye olje på barberingsbladene, så er det veldig viktig å vaske hesten godt etterpå. But she's really cleaning good. That's for the video too. You need to clean the machine. Thank you to my mother. She's cleaning the machine after we've spent like 4 hours, 3 hours clipping the fucking oars. That's not coming on the film. That's definitely coming on the film. Så da var han ferdig klippt etter mye tull om og men. Vi brukte 2 timer totalt på å klippe han faktisk. Ikke 3 til 4 timer. Men som dere ser, han er helt jevn og shiny og ren og pen. Akkurat som vi liker det. Og så, som vanlig god gammeldags rutine, vi må gi han mæsj. Og så kom jeg inn til boksen av at mamma drev og strekte den litt. Ja, det var hyggelig. Og så siden vi har klippet den, så er det veldig viktig å tenke på at han må ha litt tjukkere dekken. Fordi det blir kaldere. Vi tar jo bort pels. Så husk på det. Etter klipp, tjukkere dekken. Og her ser dere bare en liten video av hvordan det egentlig så ut. Behind the scenes, for å si det sånn. Han nøyte skikkelig. Men sånn klipper dere i alle fall en hest. Jeg håper dere har syntes dette var nyttig å se på. Og så ses vi. Ha det!